Hallo? Det bliver godt for os, det her. Nei, jeg trenger ikke det. Jeg skal ta det vekk, jeg helt sikker. Har du barn? Nei. Ja, Fredheim. Du har kanskje hørt om det. Hva er så skjedd med det? Du kan fortelle det til meg. Uansett hva det er. Du skal også snakke med din læge om den 23. december. Det er om, hvor fint det går. Alt det. Så vekser på det.